Nå skal vi snakke litt om nye boligbygg som er bygget etter TEK 17 og i tillegg passivhusstandard som er i alle våre nye prosjekter. Det gjør jo noe med inneklima og temperaturen, spesielt på sommerhalvåret så merker man at det blir veldig varmt når det er mye sol og høy temperatur ute. Det kommer jo nettopp av det at veggene er veldig godt isolert. Det er tre lags isolerglass i vinduene. Og så er det ofte store vindusflater som gjør at hvis man ikke skjermer vindusflatene, så kommer det mye energi tilført av sola inn i boligen. Og i likhet med at den er bra på å isolere kulde ute på vinteren, når det først blir varmt i en ny bolig, så er det vanskelig for å kvitte seg med den varmen som kommer inn. Så derfor anbefaler vi alle våre kunder å være flinke med å bruke screens. Screensene sperrer jo ca. 90% av solenergien, og dermed så kan man oppnå å senke temperaturen inne med flere grader i sommerhalvåret. I tillegg til å bruke screens, så gjelder det selvfølgelig å justere termostaten også ned, sånn at ikke gulvvarmen står og jobber unødvendig. Da kan man jo gjerne sette den godt ned i de rommene man ønsker det. I tillegg så har vi balansert ventilasjonssystem i boligene, og anbefalt nivå på tillufttemperaturen der er 2-3 grader under snitttemperaturen i boligen, eller stuetemperaturen som det reelt sett er. Det vil jo ofte si at man 19-20 grader på tilluft, fordi at det er 22-23 grader i stua. Men på sommerhalvåret så kan man oppnå en viss effekt ved at man justerer tillufttemperaturen på ventilasjon noe ned. Kan for eksempel sette den til 15-16 grader, for da vil man, når kvelden og natta kommer, oppnå å kunne dra litt kjøligere luft inn i boligen, og sånn sett senke innetemperaturen noe ned. Det som er viktig å huske på, hvis man foretar en endring på tilluftstemperaturen, det er når høsten kommer, og lufta ute blir vesentlig kaldere, så må man huske å justere opp til det anbefalte nivået på 2-3 grader under stuetemperatur. Dette for at ikke du skal oppnå at det blir veldig kaldt, kald luft ut av ventilene og kondensering i kanalene. For det vil kunne oppstå hvis du har veldig kald luft over lengre tid, og det er varmt i boligen. Så det er viktig å huske på. I tillegg til å endre på temperaturen, så kan man også øke viftehastigheten på ventilasjonsaggregatet. Til vanlig så går jo på de fleste aggregatene i boligene på normal. Da har man et godt luftbytte i boligen. Da byttes luft jevnlig og nok, men man kan øke til høy. Da byttes det ytterligere mer kubikk med luft, og sånn sett kan oppleves på sommeren som litt friskere og bedre luft. Det er jo sånn at boligene her er godt isolert, men de er også veldig tette, lufttette. Det vil si at det lekker lite luft ut av konstruksjonen, så ventilasjonssystemet har blitt en viktig teknisk installasjon i boligene.